Ja, da kjører vi en lydtest til strømmerommet. Da kjører vi en lydtest. Her var det litt høyt. Ja, det var litt høyt her. Vi skal dempe lydnivået litt, men det er en strømmetest, en lydtest for strømming som starter om et par minutter. Der er det fint. Det er fortsatt litt høyt, ser det ut som for oss. Men der, en millimeter opp igjen på lyden, så blir det fint det her. Da er det der. Takk.
med stengte dører og masse kanselleringer. Som dere ser, dere som sitter her, så det jo en del spredte stoler, og vi følger smittevernreglene. Det derfor også vi innfører fra med oss, innfører vi billettsystem. Så til neste arrangement der, som til søndag, så blir det påmelding via billetter der, som slippes på våre digitale kanaler, og til dere som på vårt nyhetsbrev, så kan du få det direkte til deres e-post der. Billettene til hvert arrangement kommer til å bli slept en uke før arrangementet, og det rett og slett for å ivareta smittevernreglene som på det tidspunktet. Jeg tenkte bare først, før vi begynner å skulle presentere høstens program her på HL-senteret, som dere ser nå til søndag, så det Oslo Open House, hvor dere kan komme tilbake og få oppleve Villa Grande vs. Mino. Der det en arkitekt fra Transport og Studio som skal komme og snakke om det nye tilbygget. Og Hanne Stein, som vår utstillingsdesigner, skal snakke om den nye utstillingen som der. Så har vi spennende temaer som hverdagsrasisme, søndagen etter. Historie og moral har vi den 18. oktober med Øystein Sørensen og Kjetil Braut Simonsen. Jødens historie i Europa med Einar Lorenz, og Ruth Meier skal vi markere 100 år i år, eller hadde vært 100 år i år. Vi har også noen konserter, og så har vi Berit Reisel som kommer 26. november, som et utrolig spennende arrangement som jeg virkelig anbefaler dere alle sammen å komme på. Det som sagt, både her på huset, men det også livestreaming for de som ikke får plass, for vi har ikke plass til så mange dessverre. Så der håper jeg vi kommer til å se dere alle sammen igjen. Og med det så ønsker jeg velkommen til vår direktør, Guri Hjeltnes. Takk. Ja, kjære alle sammen, tusen takk, Christian. Da skal jeg rett og slett introdusere dagens program. Velkommen! Det altså så deilig, som Christian sa, å ha levende mennesker på søndag igjen. Og jeg har fått beskjed om å se det kamera. Jeg ønsker velkommen til alle de som følger med på strømmingen. Det en stor begivenhet. Denne boken var ferdig i februar. Skulle vært lansert på en stor konferanse hvor alle forskerne litt fra innland og utland skulle være med, og stort publikum, og mange hadde meldt seg på, og så måtte vi bare rett og slett avlyse det. Men nå vi her. The Shifting Boundaries of Prejudice, Antisemitism and Islamophobia in Contemporary Norway. Vi selger den nede, og vi har en god pris i dag, dere. Jeg kan bare si dere det. Så jeg vil benytte sjansen, og dere kan til og med få en kontrafei fra noen av dem. Den også online tilgjengelig, men vi har rett og slett, siden vi nå gleder oss sånn over at dere her, at dere kan faktisk få boken til mye mindre enn det den reelt koster. Det jo faktisk våre dager slik at veldig ofte kommer store forskningsarbeider nesten bare digitalt og online, men nå har vi altså rett og slett fått trykket opp noen bøker. Dette en antologi. Og jeg skal ikke foregripe hva de tre innlederne skal si, men den jo knyttet opp til to holdningsundersøkelser om antisemitisme som utført her på HL-senteret, og et pågående forskningsprosjekt, Shifting Boundaries, skiftende grenser. Den første som skal snakke Christer Hoffmann. Han professor i historie ved Universitetet i Bergen, og han har reist helt sikkert, og han helt trygg, han har vært forsiktig. Og jeg så glad for at han ville komme, tross at Bergen faktisk har mye å tenke på for tiden. Christart Hoffmann har i mange år vært toer, hatt en bistilling her på HL-senteret, til stor glede for hele miljøet vårt. Han har ledet flere prosjekter, men jeg skal bare kort nevne nå at han har vært prosjektleder for de to holdningsundersøkelser om antisemitisme, og han prosjektleder på dette prosjektet han selv vil snakke om, som finansiert av Norges forskningsråd. Så det Vibeke Moen, og går jeg den veien, sånn mot solen. Vibeke kjenner nok mange av dere, hun har vært på HL-senteret i mange år, i forskjellige kapasiteter. Akkurat nå det vel den flotte titlen å være doktorgradsstipendiat, blant annet. Og så har du vært prosjektkoordinator på holdningsundersøkelsen, og medredaktør sammen med Christart på denne boken. Og hun holder på med en avhandling, dere. Jeg har ikke lov å si at hun i grunnen ferdig med et fint førsteutkast, men det hun.
Ja. Så det gleder vi oss til, men hun har gjort mange andre ting, ikke minst med holdningsundersøkelsene, slik at her det en som kan mye om om antisemitisme i Norge, Europa, holocaust og historiebevissthet, jødisk historie, erfaring og identitet. Og jeg glemte, Christer, nå skal jeg ta hva du ellers arbeider med, for jeg ser på hva på vår hjemmeside så står det om deg, så ikke jeg glemmer det også. Tysk og europeisk historie, nasjonalisme, antisemitisme og xenofobi, jødisk historie, migrations- og minoriteters historie, historiekultur. Så her snakker vi om en nestor som dere skal få høre etterpå. Så det deg, Alexa Døving. Er en av de to første forskerne som ble ansatt helt da HL-senteret var nytt, har vært her siden i mange kapasiteter, arbeider med det som står på hjemmesiden vår, rasisme og islamofobi, jødisk identitet og minoritetserfaringer, konspirasjonsforskning, nasjonalisme, integrasjonsprosesser. Du har sittet i referansegruppen for holdningsundersøkelsene, og du er med for så vidt i det forskningsrådsprosjektet som Kristart leder, men du leder selv et forskningsrådsprosjekt om jødisk liv i dag. Og ikke minst så Alexa nå kuppet for å være med å lage åpningsutsynelsen på dette nye tilbygget vårt som kommer ned i skråningen om hverdagsrasisme. Så her det folk som, hun har nesten ikke tid til å være her, for hun har så mye å gjøre, men her og nå så ønsker jeg Kristart velkommen, og vi gjør det slik. Nå snakker de tre ansvitt, og de presenterer selv hva de skal si, og så har vi et lite sceneskifte, så det her åpnet selvfølgelig for spørsmål og kommentarer, og så har vi en kort samtale etterpå. Vi får se litt hvordan dette bærer an. Men hjertelig velkommen alle tre, og hjertelig velkommen til Kristart Hoffmann. Vær så god. Ja, velkommen. Jeg veldig glad for at dere lot meg komme til Oslo uten 10 dagers karantene. Og jeg gleder meg veldig at vi nå etter 7 måneder etter publikasjon i februar kan snakke og diskutere denne boken. Det som Guri sa, en antologi, en artikelsamling, bestående av 10 kapitler og en introduksjon, med i alt 8 bidragsytere, så det ikke bare oss tre her. Jeg skal også presentere det hele innenfor 20 minutter, slik at dere får et visst inntrykk av boken. Det kan ikke være mer en sånn slags appetitvekker for at dere kan spise eller lese hele boken hvis dere blir interessert. Som sagt, det fullt mulig å kjøpe det her i dag, men det også mulig å lese den gratis på nett, fordi det open access. Boken står, som Guri også allerede antydet, så å si på 3 ben. Det de to holdningsundersøkelsene som HL-senteret har gjennomført i 2011-2017, og vi ser her de to rapportene som noen av dere kanskje kjenner. Den første undersøkelsen bare om holdninger til jøder, den andre om holdninger til jøder og muslimer. Og denne andre undersøkelsen skiller seg internasjonalt ut ved ikke bare kartlegge holdninger i befolkningen, men også kartlegge holdninger og erfaringer i de to minoritetsgruppene selv. Og det var også en av grunnene hvorfor denne boken på engelsk, for å kunne presentere disse resultatene, som relativt unikt på dette felt, til et internasjonalt fagpublikum. Og det tredje ben, så å si, boken det første resultat av et mer omfattende forskningsprosjekt som også heter Skiftende grenser eller Shifting Boundaries, finansiert av Norsk Forskningsrådet om antisemitisme i dagens Norge. Og det har også inspirert oss å ta noen grep som ikke inneholdt i de to rapportene så langt. Det har stort sett vært den samme forskergruppene som har jobbet med disse temaene nå i 10 år. Og jeg må si, jeg kjenner jo litt akademisk samarbeid, det har vært en veldig hyggelig og produktiv samarbeid som vi har hatt, og har også gjort skriving og redigering av boken som en gledelig og positiv opplevelse, og jeg vil takke alle som har vært med, som sagt, det flere enn oss som presenterer her i dag. Boken består av 3 seksjoner, som dere ser her på venstre siden. Og jeg skal ikke begynne å presentere det første først, men jeg skal hoppe direkte inn i det empiriske materialet, så å si kjernen av boken. Her det 4 kapitler,
Først Otte Helleviks presentation og analyse af de to undersøgelserne i sammenfattende form, så tre kvantitative studier, som belyser enkelte aspekter, to af sociolog Werner Bergmann og en af religionsviter Asbjørn Dyrendal fra Trondheim, som har nærmere analyseret dette materiale med hensyn til konspirationsforestillinger om jøder og muslimer. Det er desværre ikke mulig, og kanskje heller ikke nødvendig, at præsentere resultaterne af de to empiriske undersøgelserne her på nyt. De har været kendte siden 2017. Men her har vi en kort opsummering, som Otte Hellevik har givet i en anden sammenhæng, og jeg vil bare fremhæve tre fund som særlig vigtige. Det første er, at antisemitiske holdninger i Norge ligger relativt lav og har været synkende i den femårsperioden mellem de to undersøgelserne. Det er jo positivt, og det vil jo være mye værre, hvis det havde været anderledes. Men vi har jo, siden vi spurgte de minoritetsgrupperne selv dengang, også et andet indtryk. De jødiske minoritet eller udvalget har jo givet tilbakemelding, at næsten 70% mener, antisemitisme i dag er et alvorligt og et økende problem. Så hvordan går det ihop? Og det er et problemstilling, som har jo beskæftiget os, og som er også internationalt relativt udbredt, at man får en vis diskrepanse mellem oplevelsen af, hvad jøderne selv mener om udbredelsen af antisemitisme, og det, hvad vi finder i disse undersøgelserne. Og det er ikke så let at komme med det ene svar for det. Vi kommer tilbage til også med de andre bidrag i det, på denne spørgsmål. Jeg vil bare henvise her til Werner Bergmanns artikel, som høres lidt vanskelig ud, og det er jo på højt faglig og metodisk niveau. Men han har faktisk set på materialet på nyt og har sagt, okay, i en befolkningsundersøgelse, når vi kommer ud til slut, det er 8% eller 12%, som er overbeviste antisemitter, der regner vi bare med de, som er virkelig overbeviste. Men det findes jo andre, som bare har kanskje en eller andre stereotypiske forestillinger. Det kan man jo, man hører det i en offentligheden, kan man jo ikke vide, er der nu den ene overbeviste antisemiten, som findes i et by, eller er det en, som bare har nogen fordomme. Og der har en britisk forsker, Daniel Stetsky, kommet med en mere elastisk tilnærming til antisemitisme, og Werner Bergmann har anvendt det på det norske materiale, og der, hvis man da også tager med vældig kritiske udsagn om Israel, som mange jøder også oplever som antisemitiske, der ender man op med 30 eller 40%. Så der har man mere forståelse faktisk for, hvorfor jøderne ser det som samfundsproblem, og som kanskje et økende problem. I tillegg kommer selvfølgelig de ting som hændelser, terrorangreb osv., som ikke kan fanges op i en befolkningsundersøgelse. For det andre vigtige resultat er, at negative holdninger til jøder, til muslimer ligger mye mere udbredt i Norge end negative holdninger til jøder. Det har vi vist længe, og det er nå virkelig bevis for, og det skal vi også komme tilbage til. Og det tredje, og det er også veldig vigtigt, fordi det er lidt sådan kontraintuitiv, fordi vi mener ofte, ja, på grund af Midtøst-konflikten, er jo de, som holder med Israel, de er kanskje mere muslimkritisk og omvendt. Og det spiller også en vis rolle. Men når vi ser nærmere på materialet, der er det slik, og spørger den norske befolkningen i dag om holdningene til jøder og muslimer, så viser sig, at det er stort set de samme. Det er de, som har fordommer mod jøder, har også fordommer mod muslimer og omvendt. Selvfølgelig er det flere, som har negative holdninger til muslimer. Og det findes også nogle ideologiske fællestræk mellem antisemitisme og muslimfientlighed. For eksempel anklager om, at jøder og muslimer jobber i det skjulte for at fremme sine egne interesser, og dermed undergraver samfundet, er centrale ideer både i den antisemitiske og i den muslimfientlige forestillingsverden. Et andet parallel ser vi også nu i det sidste, i disse terrorangreb mod jøder og muslimer. For eksempel angreb på moské i Bærum i august 2019,
og angreb mot synagogen i Halle i Tyskland i oktober 2019 har veldig store likhetstrekk når det gjelder gjerningsmann, radikalisering, gjennomføring og så videre. Bare for å vise faktisk muslimfientlighet eller islamofobi og antisemitisme har forskjellige historier, det er klart. Men når vi ser på situasjonen i dag, og det må vi konstatere her, ser vi mange fellestrekk faktisk, hvordan de brukes, også vi ser de samme folkene som støtter det. Nå kommer jeg til første delen, som jeg vil være mest opptatt av, fordi jeg har selv skrevet noe her også. Og det var for å plassere disse empiriske resultatene i en større sosial og historisk kontekst, har vi i første delen av boken analysert hvordan antisemitisme og muslimfientlighet har blitt tematisert og diskutert i norsk offentlighet. Og denne tilnærming, å analysere offentlig kommunikasjon og politisk kultur, gjenspeiler også nyere forskning om antisemitisme, som ikke lenger forstår negative holdninger som uttrykk av psykiske disposisjoner eller bestemte personlighetstrekk, men som går ut av at holdninger formes, endres gjennom offentlig kommunikasjon og debatt. For eksempel, for å forklare hvordan åpent uttrykk av antisemitisme kunne forsvinne fra offentlig kommunikasjon i Vest-Tyskland etter 1945, introduserte de sosiologene Werner Bergmann, som er også med i vår gruppe, og Rainer Erb i 1986 begrepet kommunikasjonslatens. Og det høres nå veldig komplisert ut. Men det betyr egentlig bare at negative holdninger til jøder fortsatt fantes, men de kunne ikke lenger kommuniseres offentlig, fordi de passet ikke lenger inn i et demokratisk samfunn som var veldig ivrig til å integrere seg i den vestlige verden. Ja, og hvis en tysk lærer for eksempel ville vært åpen antisemitisk, ville det ha vært en nyhet i Amerika og så videre. Så det er helt klart, det passet ikke. Og i den situasjonen ser vi det hva man kaller kommunikasjonslatens. Man snakker ikke om dette offentlig. Og jeg har hatt veldig mange nazistiske lærere som aldri ville ha sagt noe antisemitisk eller nazistisk, fordi da visste de da vil skje noe. Men det kommer inn i det private og i marginaliserte ekstremistiske grupper, men ikke lenger i offentligheten. Og det gjelder selvfølgelig ikke i samme utspredning, men det gjelder også i Norge. Etter Nazi-Tysklands folkemord på de europeiske jødene ble åpent uttrykk av rasistisk antisemitisme ikke lenger akseptert i vestlige demokratiske land. Antisemitisme ble tabubelagt, og om slike holdninger likevel kom frem i offentligheten, da ble de skandalisert. I det offentlige liv gjaldt normen av antisemitisme. Som sagt, det fantes fortsatt antisemiter, særlig i den generasjon som hadde vokst opp under nazismen, men slike holdninger kunne bare ytres åpent i det private eller i sånne ekstremistiske grupperinger. Og den innskjerping av denne antisemitiske normen, den skjedde gradvis, ofte som reaksjon på neonazistiske og antisemitiske hendelser. Og da har vi sett litt nærmere på. Her for eksempel den antisemitiske graffiti-bølgen, eller hakekors-influenceren, som det ble kalt den gangen, i 1959-1960, som gikk ut fra Vest-Tyskland og spredte seg til hele den vestlige verden, også til Norge, selv om det var ikke mange hendelser her. Så det var faktisk i 1960 at Norge etablerte forskjellige tiltak rettet spesifikt mot antisemitisme. Også straffeloven artikkel 135 ble innskjerpet i denne sammenheng og ble senere også brukt, for eksempel i denne HR-saken, hvor en lektor i Trondheim da var åpent antisemitisk. På en måte kan man si at i 1960 har Norge etablert den første handlingsplan mot antisemitisme. Og på sikt har skoleundervisning, folkeopplysning og medieoppmerksomhet bidratt til holdningsendringer og nedgang i antisemitiske forestillinger i befolkningen. Her ser vi for eksempel at påstanden «Jøder har selvmyr av skylden for at de har blitt forfølgt»,
som forklarer på en måte jødeforfølgelse som reaktion på jødenes antagelig negative egenskaper eller handlinger, ble støttet av hele 44% av et utvalg Oslo-borgere i 1952. Det var en undersøkelse som Institutt for samfunnsforskning med Harald Ofstad og andre har gjennomført i det året. I dag er det bare 8% som sier det samme. Her ser vi en viss innvirkning, og bare for å illustrere forskjellen en gang til overfor muslimene, det er nesten 48% i den norske befolkningen i 2017 som støtter den tilsvarende påstanden om muslimer. Muslimer har selv mye av skylden for økende muslimhets. Så på en måte kan man si, når det gjelder muslimer, er vi fortsatt på 50-tallet. Som vi har sett, vises det også en positiv trend i de to holdningsundersøkelsene vi har gjennomført i 2011 og 2017. Og støtte til negative påstander har gått ned, og de som har overhovedet ikke ytret noe eller støttet noen antisemitiske påstander, det har økt fra 55% til 69%. Og forklaringen kan akkurat ligge i en endret offentlig klima der media og politikk har viet større oppmerksomhet til antisemitisme. Det kan selvfølgelig også være en reaksjon på terrorangrep i Paris eller i København og så videre. Med andre ord, offentlig kommunikasjon har endret seg, og det fantes mindre aksept for antisemitiske uttrykk, og denne konstellasjonen kan ha påvirket de holdningene. Hvordan ser det nå ut med negative holdninger til Israel? Etter 1967, seksdagerskrigen, ble spørsmålet diskutert hvor grensen for antisemitisme skal trekke når det gjelder antisionistiske uttrykk og anti-israels polemikk. Etter Libanon-krigen i 1982 økte sympatien med palestinerne i norsk offentlighet, og det var første gang at et flertall holdt med Palestina og ikke lenger med Israel. Og et år senere, i 1983, arrangerte Nansen-komiteen en konferanse om antisemitisme med fremragende internasjonale eksperter som akkurat diskuterte dette. Det var initiert av Leo Eitinger, selv den overlevende fra Auschwitz. Og hovedtesen på denne høringen var at angrep på Israels rett til å eksistere som en jødisk stat er en ny form for antisemitisme. Men i motsetning til kampen mot rasistisk antisemitisme, hvor det fantes en stor konsensus i Norge, fantes det ingen konsensus i norsk offentlighet på dette feltet. Alle var imot antisemitisme, men de var uenige om antisionisme og radikal Israel-kritikk skal regnes med. Og dette er jo en debatt som vi fortsatt har på mange måter. Og denne problematikken ble også belyst videre i et ekstra kapittel skrevet av Claudia Lenz og Theodor Gelmøyden om den såkalte Gorda-debatten i 2006, som de fleste av dere vil huske godt. Og de to forskerne tolker den Gorda-debatten som et forsøk på å bestemme grensen mellom akseptabel og uakseptabel Israel-kritikk. At Gorda presenterte sin protest mot Israels krigføring i form av en gammeltestamentlig profetisk budstale som spådde Israels undergang, ble kritisert i den påfølgende debatten og vurdert som over grensen for akseptabel kritikk. Det ble vist til at argumentasjonen tok i bruk gamle negative klisjeer om jøder og jødedom. Den forklarte på et vis Israels handling med en iboende jødisk mentalitet og ble derfor oppfattet som antisemitisk. Og Lenz og Gelmøyden argumenterer videre for at denne Gorda-debatten markerte et skille på dette felt og har i ettertid blitt brukt i norsk offentlighet som markør for grensen mellom legitime og illegitime Israel-kritikk. Spørsmålet er nå i hvilken grad gjelder egentlig det vi har nå hørt i offentlighet om grensene, om det kan sies om jøder, også for muslimer. I hvilken grad har også muslimfiendtlighet blitt et tema
i norsk offentlighet, og finnes det også her en konsensus eller ikke? Ble muslimhat ansett på samme måte som jødehat som et samfunnsproblem, som ikke kan aksepteres? I hennes historisk tilbakeblikk på offentlige debatter om islamofobi i Norge, fremhever Kåre Alexa Døving forskjellige faser av problembevissthet som også gjenspeiles i forskjellige begreper. Først kaltes det fremmedfientlighet generelt, så islamofobi, og så kanskje nå antimuslims rasisme. Det er veldig tydelig, og det merker man i den debatten allerede om begreper faktisk, at det er ikke det samme konsensus når det gjelder antisemitisme. Og også at grensene for hva som kan sies om muslimer er mye mindre restriktive enn grensene for antisemitisme i det offentlige ordskiftet. Det finnes ikke en historisk begivenhet som på linje med holocaust har medført en kommunikasjonslatens, altså en streng tabubelegging av antimuslimske uttrykk i offentligheten. Og debatten har ofte vært polarisert og, mellom den venstre og den høyre fløyen i norsk politikk. Samtidig finnes det en utbredt antirasistisk konsens som kan virke regulerende for hatefulle ytringer også mot muslimer. Så forholdet mellom muslimfiendtlige uttrykk og rasisme i det norske offentlige ordskiftet er et av de spørsmålene som Alexa drøfter i sitt kapittel, som hun har gitt overskriften A Growing Consensus, altså en økende konsens om at også muslimfiendtlighet må bekjempes. Og det tyder jo mye på, særlig etter, som vi ser her disse to avisartiklene, særlig etter terrorangrep 22. juli, hvor det kom, økte en bevissthet at vi må også gjøre noe mot muslimhat i Norge. Og disse to artiklene, det første av Marte Michili, hva skal vi kalle det, tyder jo på akkurat denne begrepsdiskusjonen, den endeløse. Og den andre av Erna Solberg i VG, også i august 2011, hvor hun sammenligner faktisk det som er muslimhat i dag med det som var antisemitisme på 30-tallet. Og hun fikk mye, mye kritikk for akkurat denne sammenligningen, men på en måte det materialet vi har nå diskutert, og vi har funnet faktisk bekreftet på mange måter akkurat denne observasjonen. Til slutt, bare et kort blikk på det tredje seksjonen av boken, som viser da kvalitative studier. Disse studien omfatter analyser av svarene på åpne spørsmål, da respondentene i spørreundersøkelsen ikke bare kunne krysse av noen gitte svaralternativer, men kunne svare fritt og med egne ord. Og dessuten omfatter det også analyser av samtaler med jødiske og muslimske fokusgrupper, et delprosjekt ledet av Claudia Lenz. Jeg trenger ikke så si så veldig mye mer om akkurat dette, fordi nå skal Alexa og Vibeke komme frem og presentere sine egne funn. Takk for oppmerksomheten. Ja, oi, det hørtes høyt ut. Er det bra, bra lyd? Hei. Ja, i tillegg til det kapitlet som Kristert presenterte, så har jeg bidratt inn på det som kalles den kvalitative delen. Når man lager holdningsundersøkelser, så lager man jo formuleringer som befolkningen krysser av på om de er enige i eller ikke enige i. Og vi vet jo ikke egentlig hva slags motiver som ligger bak for at folk sier ja, det er jeg helt enig i, eller det er jeg ikke enig i. Ved å ha en del hvor folk kan skrive selv, så vil vi kunne fange opp hva slags ord og uttrykk befolkningen selv legger i disse fenomenene muslimfientlighet og antisemitisme. Så det vi gjorde var at vi stilte respondentene et spørsmål, nemlig i hvilken grad de er enige eller uenige i at negative holdninger til muslimer er utbredt.
81% sa at dette var de enige. Det et utbredt fenomen. De 81% ble deretter spurt om hva de trodde var årsaken til negative holdninger til muslimer. Deretter fikk de ganske stor plass til å skrive selv et utdypende svar. Det kapitlet består da av tolkninger av 1026 svar. Vibeke kommer også litt inn på det samme, for vi brukte samme metode på de som svarte på jøder og de som svarte på muslimfientlighet. Men det vi aller først gjorde var å dele svarene inn i to hovedgrupper. De som forklarte muslimfientlige holdninger ved at det var mye fordommer i befolkningen, eller at mediene hadde for negativt fokus, eller at man var redd for terror. Det vi kaller eksterne årsaker, altså at det var noe utenfor muslimene selv, men noe som på en eller annen måte hadde med innvandring og islam og muslimer å gjøre. Og den andre gruppen de som forklarte det med muslimenes væremåte. Da vi hadde gjort denne inndelingen, så fant vi at cirka en tredjedel av svarene forklarte muslimfientlighet kun ved muslimenes egne væremåte. Metodisk så gikk jeg videre på en litt annen måte også. Jeg tok ordsøk på alle svarene, og det vanligste ordet som dukker opp i veldig mange av svarene var ordet terror. Men det fant vi mest i den gruppe 2, altså de som forklarer med eksterne faktorer. Mange tror at muslimer farlige fordi noen utøver terror. Men i den bolken som jeg nå skal gå videre med, nemlig de som fant svaret i muslimenes væremåte, der var det helt andre ting enn terror som var av interesse. Det var, ja, vi kan komme inn på det, jeg har noen eksempler, så får dere se selv. Jeg skal bare peke på en metodisk ting til. Og det at dette spørsmålet som dere ser, som i sted, altså hva tror du årsak til at, det åpner jo for at man kan svare på hva man tror årsak der ute, altså ikke svare med sine egne meninger. Men det interessante var at den tredjedelen av svarene vi fikk, de som svarte at det handlet om muslimene selv, de svarte hva de selv mente. De svarte ikke sånn, jeg tror at forklaringen men de besvarte seg sånn, det fordi muslimene sånn og sånn og sånn og sånn. Jeg skal gi noen eksempler. Det som går igjen i svarene at de går rett på at alle muslimer de er veldig, veldig generaliserende, og de beskriver en mentalitet, altså det noe ved muslimene. Og mange koblet dette med hvordan muslimene direkte til islam, så religion går mye igjen i svarene vi fikk. Her et sånn, de passer ikke inn her, de har en religion som foreskriver hevn og fiendskap. De lever minst 500 år bak oss, Koranen gir dem rett til å gjøre faenskap. Dette et veldig sånn typisk svar i den ene tredjedelen av materialet. Så det at islam fører til en viss form for mentalitet som irrasjonell, og som også voldelig, og som skaper et løgnaktig folk, det går igjen i materialet. Jeg har lyst til å vise et eksempel til. Det jo ikke noe hyggelig å vise sånne formuleringer i en forsamling, men det sånn det ser ut i virkelig en tredjedel av de svarene vi fikk. Skal tre religionen sin nedover hodet på alle i samfunnet de kommer til oppføre seg som virus? Majoriteten må ta masse hensyn til disse jævlene, bønneutrop, skriking fra moskeen, grisekjøtt, ramadan, lover og regler som helt på jord i et moderne samfunn. For eksempel steining, og de ikke interessert til å tilpasse seg samfunnet de kommer til, men penger vil de ha. Jeg skal nok innrømme at dette en av de mest svarene som klarte å koble flest mulig ting sammen. Så var det litt fristende å velge det i dag når jeg skulle vise de fram. Men det representativt nok, for de fleste svarene formulert på lignende vis. En ting som også går igjen, og dette veldig interessant, for en av de spørsmålene vi stilte i holdningsundersøkelsen var, nå husker jeg ikke helt hvordan det var formulert, men det handlet om hvorvidt
muslimer ønsker å integrere seg I det norske samfunn. Var det ikke sånn? Muslimer vil integrere... Nei. Ja. Ja. Og de, da var det over 40% som svarte at det vil de ikke. Så det har en sammenheng med det vi fant I de åpne svarene. For det går mye igjen at muslimene har en intensjon. Og den intensjonen å bevare noe eget og overta det som norsk. De respekterer ikke våre verdier, vår kultur, vår levemåte. De vil presse oss til å leve som dem. Vår kultur vannes ut, og muslimer en folkegruppe som skader vår måte å leve på, og vår kultur. Altså denne påstanden om at de har en manglende vilje til å bli norske, eller til å være del av det norske samfunnet, den går igjen. Og så, det nest vanligste ordet etter terror I hele materialet samlet sent, ordet kvinner. Og det også interessant, og det har selvfølgelig med at likestilling og synet på kvinner også en veldig sånn sterk og uttalt verdi I norsk politikk og I norsk offentlighet. Så det jo en sammenheng mellom, mellom verdier I det norske samfunnet og det man tar opp i fordommer mot andre. Men I de svarene som omhandler kvinner I denne delen av materialet, så det ikke noe sånn... Det for stor forskjell på menn og kvinner I islam, typ formuleringer. Det veldig sinte formuleringer som ramser opp ikke bare undertrykking eller forskjeller på kjønnsroller, men barnebruder, voldtekt, barn og dyr, avkutting av hoder, trakassering. Altså den type ordbruk bare samlet sammen, og det ganske mye sinne I disse svarene. Et tredje tema... eller har jeg kommet til fjerde, jeg ikke helt sikker, det urettferdighet. Og vi hadde jo dette spørsmålet også I den forrige holdningsundersøkelsen vår, dette åpne feltet. Og en endring fra den gang til nå at det mer vekt på politikerne. Det mer sånn politikerne har skylda, og det de skyld I å lage urettferdig politikk, hvor muslimene får mer igjen av velferdsstaten enn det majoriteten får. Så dette ja... kontantstøtte og velferdsstaten og urettferdighet. Så det ganske tydelig at respondentene ser seg selv som offre, ikke bare for muslimer, men for politikerne, for politiske avgjørelser. Så kan man jo stille det spørsmålet som jeg stiller I det kapitlet, Dette en befolkningsundersøkelse. Det den generelle befolkningen vi har spurt. Likevel så ser svarene, en tredjedel av svarene, ut som om de kommer rett ut av høyre ekstreme nettfellesskap. Hvordan kan det være sånn at en tredjedel I en vanlig survey bruker disse ordene? Nå kan ikke jeg komme inn på et stort, det kan være mange forklaringer, men en forklaring, jo at det har vært en økning I alternative nyhetssteder som veldig fokusert på fiendebilder av muslimer, og det har vært en økning I nasjonalistiske Facebook-fellesskap. Og da det også fint å kunne støtte seg på den forskningen som gjøres på på såkalte ekokamre online, for de viser at de ikke ekokamre, de ikke enklaver for de som medlem I en Facebook-side eller leser en alternativ nyhetssteder, også medlemmer andre steder, og ord og uttrykk sirkulerer mye friere enn det man først, eller det man kunne tenkt seg da. Og vi må også huske på at I den delen av holdningsundersøkelsen som kvantitativ, Der har vi faktisk valgt 8 påstander som hentet rett ut fra islamofobe ideologier. Da. Så det en eller annen overlapp mellom forestillinger I befolkningen og det mer ekstreme univers. I kapitlet så ser jeg også på hvilke nyhetssaker som dominerte I 2017 og kanskje kan ha påvirket det folk skrev. Og det jo også det året at man for første gang hadde en I regjeringen som offentlig brukte ord som de fremtrever som ulv I foreklær, eller
de ute etter å overta, folk som vil Norge vondt på vei inn. Den type formuleringer ble også brukt i den etablerte offentligheten i akkurat det året, eller i den høsten vi samlet inn svar, så kan ha hatt en sammenheng. Ja, her ser dere logoen på noen av disse nyhetssidene som var veldig aktive, og fortsatt det. Ja, så det var noe med ordbruken i disse kvalitative svarene. Sånn, passer ikke inn, ubegriplig, totalt annerledes. De bak oss, de påberoper seg rett. Og til og med også når det var sinne, at det var ord som vi har veldig mange av nede i utstillingen her om fra 30-tallet, nemlig virus, bakterier, altså sånne dehumaniserende uttrykk. Så det jeg diskuterer litt i det kapitlet jo også det at i norsk offentlighet så har man sjelden brukt rasismebegrepet når det handler om muslimfientlighet. Og i den norske befolkningen generelt så det ganske sterk grad av antisemitisme. Det viser andre holdningsundersøkelser. Så jeg spør meg selv, det sånn at de som har skrevet de svarene jeg har vist dere noen eksempler på nå, ikke kjenner igjen rasismen i svarene? Tenker de at dette vanlig frykt for muslimer, at det nærmest religionskritikk av islam? Hva det de egentlig tror de skriver? Så det som har vært viktig i det kapitlet å vise hvordan denne tredjedelen av svar har elementer som typiske rasistiske elementer, nemlig at man hierarkiserer grupper. Man gir dem, man gir mennesker en sånn essens, naturgitt essens, at de sånn og sånn, fordi de hører til den gruppen, og man vil ha de vekk. De tre elementene det som inngår i rasisme, og det det som preger de svarene vi har fått. Så en tredjedel av svarene på de åpne spørsmålene rett og slett eksempler på rasisme, konkluderer jeg da i det kapitlet i boka. Ja, takk for meg. Nest bortest. Takk. Ja, hallo. Ja, som dere skjønner så var noe av utgangspunktet vårt for denne boken at vi ønsket å grave litt dypere i funnene fra holdningsundersøkelsen og avklare noen spørsmål vi hadde etter holdningsundersøkelsen, blant annet denne diskrepansen mellom målt antisemitisme og jødenes egne erfaringer. Alexa nevnte det, men jeg kan si det igjen, at et spørreskjema har jo noen, selvfølgelig noen veldig klare fordeler. Man får målt utbredelse på en måte vi ikke kan gjøre med kvalitative studier. Men så har man også en ganske stor ulempe ved at man lager et ferdig bilde som man ber folk forholde seg til. Mens vi, ikke minst når det gjelder nettopp antisemitisme, jo lurer på om det noe nytt som kanskje kan røre seg. Antisemitisme kalles av og til den mobile fordom, fordi den utvikler seg og tilpasser seg nye situasjoner i samtiden. Og nettopp derfor kanskje et sånt fast spørreskjema. Jeg skal ikke si at det ikke egnet. Det veldig godt egnet til å måle visse former for antisemitisme, men du får, særlig når man skal måle utvikling over veldig lang tid, så blir du liksom hengende fast i det samme skjemaet som du har brukt før. Men da det fint å ha slike åpne svaralternativer. I dag, hvis man går på nettet, så ser man hvordan koronaviruset brukes eller forklares ved å peke på jødene. Det bare ett eksempel på noe vi absolutt ikke målte i vårt spørreskjema av naturlige årsaker. Men det også endringer på andre felt som vi har visst over tid, og som vi for så vidt berørte litt også i det faste skjemaet. Sånn som at Holocaust brukes mot jøder, og at det også en kobling til Israel som
debattert og som uklart, men som vi har forsøkt å måle, men i vår tid da. Ja, som Kristart nevnte, så det finnes jo ulike måter man kan forklare den diskrepansen mellom nedgang i antisemitisme og økt bekymring. Det er mange måter. Man kan for eksempel peke på at det har vært en økning i voldelige angrep, for det trenger ikke å henge sammen med en økning i holdninger. Angrep kan være radikaliserte grupper som blir mer aktive, ikke sant? Eller så kan det være digitale medier, at folk ser det. Man konfronteres oftere med antisemittiske ytringer fordi man ser det, uten at man kanskje opplever det personlig. Eller, og det er det jeg skal prøve å grave litt i her, så kan det være at det er nye former. Vi har jo målt klassisk antisemittisme i stor grad. Kanskje ser det annerledes ut i dag. Vi har også målt holdninger til Israel, men også har vi sett korrelasjoner mellom de to. Men hvis den klassiske antisemitismen, altså hvis det finnes nye former for antisemitisme, så vil du likevel ikke klare å fange det opp på den måten. Det blir litt teknisk, jeg skal ikke gå så langt inn på det. Ok. Akkurat som med svarene på muslimfientlighet, så kunne vi dele svarene på hva årsaken til antisemitisme var inn i to hovedkategorier, ettersom hvor folk la årsaken, enten hos minoriteten selv på en eller annen måte, eller i samfunnet eller noe annet utenfor minoriteten. Ja, før jeg kommer ikke til å bruke så mange tall og sånn som Alexa gjorde, fordi det var litt færre folk som svarte på disse her. Og grunnen til at det var færre var at de eneste som svarte var de som mener at antisemitisme er utbredt. Så jeg har 247 svar, mens hun hadde over 1000. Så det er færre mennesker som mener at antisemitisme er utbredt da. Men uansett, vi kunne dele inn i to hovedkategorier, og det som dere ser her er sitater alt sammen. Så noen svarte ekstremt kort. De skrev bare sånn fremmedfrykt, uvitenhet, fordommer, og så videre. Eller NRK. Det var alt som sto, NRK. Eller for mange muslimer her i landet. Eksempler på svar som la årsaken innenfor gruppen er på høyre side. Jeg siterer, selvgodhet overfor andre. Dette er vår tolkning da, at det dreier seg om jøder, men det er fordi dette er veldig sånn klassisk antisemitisme, rett og slett, så da tolker vi det sånn, man kan jo si hvem er det som er selvgode, men ja. Grådighet, forretningsmoral, og kun ute etter å tilegne seg eiendom. Så var det en som skrev bare fordi de er jøder. Og så det siste var, godkjenner ikke Palestina som egen stat. Og den er jo litt uklar. Er det innenfor minoriteten, eller er det utenfor? Og det er et eksempel på en som ser årsaken til antisemitisme i den israelsk-palestinske konflikten. Og det gjorde omtrent halvparten av svarene. Litt færre enn forrige gang. Et annet eksempel på et sånt svar, ser du, det var noen som skrev veldig langt, er dette her. En respondent som skriver, har et styresett i Israel som dreper og stjeler fra nabolandene, bygger hus på naboens land, tar seg til rette på annen manns land. Staten Israel er en av verdens største terrororganisasjoner. Dreper små barn fordi de ikke liker at noen sier dem imot. Israel fikk sitt land, men stjeler fra naboene. Hvis de lykkes å få dyrket land, så tar Israel dette landet. Derfor må det israelske folk lide, for at styret i Israel ikke ønsker fred. Det er ikke jødene som folk ikke liker. Ja, jeg tok med det lange eksempelet for å vise litt hvor komplekst det av og til var å analysere dette her. Fordi i begynnelsen da jeg leste dette her, så tenkte jeg, ok, de mener at jødene har et styresett i Israel. Med andre ord så er det ikke noen distinksjon mellom jødene og Israel. Og så leser jeg videre og så kommer jeg helt ned til den siste setningen. Og så sier de at det er ikke jødene folk ikke liker. Ok, og da har man på en måte tenkt videre, og sånn er jo mennesker. Man går jo ikke rundt, og det er også en sak med spørreundersøkelser. Vi går jo ikke rundt og har ferdige svar og helt spikrete ideer om hvordan ting forholder seg. Man begynner et sted, og så ender man kanskje litt et annet sted. Ja,
Samtidig så det noe I dette her som også mer komplisert enn som så. Å si for eksempel, altså for kritikken av Israel liksom ikke, det ikke helt vanlig kritikk, tror jeg vi kan være enige om. At israelere dreper små barn fordi de ikke liker at noen sier dem imot, jo på en måte å gå litt. Det å gå langt. Samtidig så den tanken om at jøder dreper barn en idé som har veldig lang historie I antisemitismens historie. Så plutselig så blir det... Det liksom flere ideer som spiller inn her, uten at det noe lett å definere det eller kategorisere det som enten det ene eller det andre. Et annet eksempel som ikke var uklart dette, spør du meg da. Det en som skriver, de tror de Guds utvalgte folk og dermed bedre enn andre, for noen idioter. Det hjelper dem ikke at de har tatt seg til rette I Israel. De krigerske, hatske og har ingen respekt for andre folk og religioner. Det I hvert fall åpenbart jødene som skyld I antisemitismen. Og så ser vi igjen dette med Guds utvalgte folk som var veldig I sentrum av Goyder-debatten. Så dette på en måte klassisk antijudaisme, da, eller gammeldags antisemitisme. Samtidig så Israel helt klart I stedet igjen, som et sted hvor jødene oppfører seg galt. Da. Det liksom nye steder. Så var det noen som, eller det var veldig mange, I tillegg til at omtrent halvparten pekte på Israel på en eller annen måte, så var det veldig mange som pekte på gamle fordommer som en forklaring, nesten som en sånn selvoppfyllende profeti. Tre eksempler her var kombinasjonen av nedarvet mistro I tradisjonell norsk kultur, sammen med fiendtlig holdning til Israel jøder I en del muslimske miljøer. En annen skriver bare polarisering muslimer kontra jøder, samt at jøder generelt får skylden for alt staten Israel gjør. Og siste, økt muslimsk befolkning. Folk flest bryr seg ikke om folk jøde, kristen eller hva det måtte være. Jeg tok disse tre for å vise at akkurat som med svaren om muslimfintlighet, så var det mange som pekte på ulike årsaker. Og fordi alle tre nevner muslimer, og det var også en ny tendens I denne undersøkelsen her, at det var ganske mange, det var langt flere enn I 2011, som pekte på muslimer som liksom en selvstendig årsak til antisemitisme. Noen pekte på økt innvandring av muslimer, med andre ord at det akkurat som antisemitisme noe som kom med dem og ikke her fra før. Men disse, som dere også ser, så var det veldig mange som pekte på gamle fordommer, blant folk tradisjonelt I Norge, og så Israel og muslimer I en slags som nummer to forklaring. Så det var en veldig klar økning I antallet som pekte på muslimer, og ga egentlig muslimene skylden. Av de som pekte på fortiden, så har jeg valgt to fortiden som en årsak til antisemitisme, så har jeg valgt to eksempler. Den ene her legger årsaken utenfor den jødiske minoriteten. Her det en som skriver, «Jeg tror det grunner I mye forskjellig. Vi blir lært å hate, og historisk sett har jøder blitt undertrykt I mange hundre år. Jeg tror folk flest ikke hater jøder I Norge I dag, men det likevel en nedlatende holdning å finne, som for eksempel jødevitser.» Ja. Og så det en annen som... legger årsaken et helt annet sted, men likevel peker på fortiden. På grunn av at de alltid skal bli tatt hensyn til, på grunn av hva som skjedde under 2. Verdenskrig. Men den kan de ikke leve på lenger, da det alt for lenge siden, og ikke minst hva de selv gjør av urett mot Palestina. Ja, igjen så kommer Israel inn, men der ser man hvordan det der med det historiske og det gamle, det som ligger I fortiden, kan brukes på veldig ulikt vis, enten til å forklare tradisjonelle forestillinger I en befolkning, eller dette egentlig en sånn, eller at jødene misbruker sin egen historie for å få sympati, eller på en eller annen måte. Det var også flere andre som pekte på at en kobling mellom oppførsel I Israel og holocaust, at de som har opplevd holocaust, hvorfor gjør de sånn der? Akkurat som det en og samme gjeng. Ja, ok.
oppsummering. Typiske temaer som ble nevnt som forklaring på negative holdninger til jøder var, som jeg har sagt, den israelsk-palestinske konflikten. Det var også veldig mange som nevnte medienes fremstilling da, av konflikten, at den var skjev. Så det har jeg ikke fått vist så godt annet enn ene med NRK. Men det var nok så mange som skrev det. Og så gamle fordommer, historien, og at tidligere forfølgelser også blir brukt mot jødene. Altså, jeg mener, det var svar der dette skjedde. At tidligere forfølgelse ble brukt mot jødene. Fjerde kategorien, muslimer. Innvandring fra muslimske land. Og det er eksempel på at antisemitisme faktisk også inngår i angrep da, på muslimer. Og så ulike negative karaktertrekk hos jødene selv. Felles for alle disse er at eller for veldig mange svar, var at antisemitisme forklares som noe fjernt fra oss. Det er noe som ligger i fortiden, i Israel, hos muslimer, eller hos jødene selv. Det angår ikke helt meg. I tillegg, og det er veldig tydelig når man leser svarene på årsak til holdninger til muslimer, og sammenlignet med disse svarene, det er at jødene fremstår som en sånn noe som svever over vann, holdt jeg på å si. Det er veldig internasjonalt og stort og abstrakt. Nå er den jødiske minoriteten også veldig liten i Norge, så det er liksom et aspekt her. Men det er også noe som går igjen i antisemitismens historie, at jøder er litt sånn, ja, om de er mektige, de er ikke her. Altså, du kan bruke mektige jøder som eksempler, men problemet ligger i den store verden som spennende mektige jøden. Men det ses på veldig mange måter da, i dette materialet her, at jøder har ikke så, eller antisemitisme relateres ikke til det norske samfunnet i det hele tatt, egentlig. Ja, med unntak av muslimsk innvandring. Det er liksom det eneste, kanskje. Og så er det veldig tydelig at Israel er en faktor her. Det var jo selvfølgelig også mange som pekte på nettopp en sånn sammenblanding mellom Israel og jøder som har fått med seg det. Men det er også veldig tydelig i dette materialet. Alexa nevnte sinne, og det ligger helt klart mot Israel her. Hvor det også er en kobling mellom Israel og jøder som gjør hvor dette blir antisemittisk. Da. En aggresjon mot Israel. Ja, og der jødene altså får skyld for antisemitismen. Yes, det var kort oppsummert et av kapittelboken. Jeg har også skrevet et annet kapittel om hvor vi gjorde gruppeintervjuer med jøder og muslimer. Ja, men da tror jeg vi skal avslutte her, og så skal vi opp og ta en liten samtale. Ja. Bare bli sittende. Vi skal ta opp rullegardinen så vi får litt dagslys inn på de som sitter her. Vi har litt avstand. Sånn er det nå, dere. Christer, du får sitte i midten, du da. Synes du ikke det? Skal du sitte der? Er det Bergen som sitter der? Ja. Til Christer Toffmann, Vibeke Mo og Alexa. Jeg tiltaler dem med fornavn, ja, dere. Tusen takk. Jeg lurer på om vi skulle åpne for noen spørsmål først, rett og slett, fra salen. Er det noen som har noe? Og da kommer det kommer en mikrofon. Og så vær så snill å si navnet ditt først, så er du snill. Vi skal holde den. Du skal holde den. Jeg er romstaling, og jeg er nordmøring. Jeg heter Arve Meisingseth. Jeg har mange spørsmål. Vi starter med det første. Om metodikk.
sett at temaet var litt annerledes, og dere sporer om Russland, russere, om USA, amerikanere, om EU, om Kina, om NATO. Ville dere ikke ha fått like sprette og tullete svar som det dere har fått her? Er metoden i hele tatt og spørsmålstillingen i hele tatt relevant? Hvem hørte alle spørsmålene? Fordi at jeg tror nesten du må ha annet tilbake med deg etterpå vasket hvis du holder nærmere. Men hørte dere spørsmålet nå? Ja, hvem av dere tar utfordringen? Ja, jeg kan godt si at jeg synes det veldig relevant, fordi for det første, hva tror du årsaken til for eksempel antisemitisme? Det som vi nevnte i sted, så det jo en måte å få folk til å skrive fritt. Altså at i stedet for at vi skal drive og forklare hvordan verden ser ut, og så si om folk enige, så det de som forteller oss. I tillegg så lurer vi jo på, hva årsaken til antisemitisme? Altså det vil jo være veldig interessant å høre hva folk svarer på det, og muslimfintlighet. Men i tillegg så det en måte å få folk til å, som dere ser, så gir man uttrykk for holdningene sine når man egentlig snakker om holdninger der ute. De synene som kommer til uttrykk når vi sier at de la årsaken innenfor minoriteten, så det bare en veldig høflig måte å si at dette er antisemitisme, eller dette er muslimfientlighet. Det de som la årsaken til muslimfientlighet hos muslimene, de kom med muslimfientlige ytringer, rett og slett. Og det ikke alltid så lett å... Ja, igjen, vi snakket om kommunikasjonslatens, og det et sånt metodisk problem med antisemitisme, at folk kan mye om det, og man vet at det feil, og vil man egentlig, selv om man vet også at man anonym når man svarer på et spørreskjema, så kan det legge en, kan være vanskelig å undersøke et sånt problem da, i samfunnet, hvor folk helst ikke vil fortelle. Så det litt en måte å gå en sånn bakvei. Så ja, jeg synes det veldig gode spørsmål. Hvis det du spurte om var hva man lagde en holdningsundersøkelse for å måle fordommer mot nordlendinger eller russere eller liksom, og det har man jo faktisk gjort, og man finner en mye mer spredning og færre mønstre i svarene, og det har jo også med at når det gjelder folkegrupper, når man måler holdninger til dem, så finnes det etablerte tradisjoner for bestemte fordommer og måter vi snakker om dem på. Og det jo ikke sånn at befolkningen ikke vet hva de svarer på når de får en holdningsundersøkelse om folkegrupper. De vet jo at det jo debatter daglig i offentligheten om holdninger til muslimer og innvandrere og til jøder, så de vet jo hvilke sammenhenger de går inn i og svarer i forhold til. Men så får du plutselig et spørsmål om du skal måle fordommer til russere, så vil svarene sprike mye mer, for det ikke de etablerte tradisjonene for fordommer knyttet til en folkegruppe eller forestillinger om grupper. Takk skal du ha. Da var det her og der. Ja, fint. Det flere som melder dere? Ja. Der, vi spiller litt på deg. Ja. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk, og takk for gode innlegg. Og jeg ser virkelig frem til å lese boka. Og jeg heter Are Haug, og jeg forsker på NOVA på Oslo Met. Og nå fikk vi innblikk i noen kvalitative studier som jeg synes var veldig interessante. Jeg glemte til å lese det. Men jeg har et spørsmål til det kvantitative materialet. Dere sa lite om de analyser som er gjort i forhold til hva som kjennetegn med, hvis jeg sier det veldig sånn rett ut av, kjennetegn med rasisme. Ikke sant? Altså de delene av materialet som kan du si er ekstremverdiene her. Kan dere si noe om hva som kjennetegner da? Da kan det ikke sant, være ting som alder og kjønn og bosetting og sånne ting, ikke sant? Altså de forklaringsvariablene som dere ser at det utslagsgivende. Jeg tror vi svarer på det, vi har tid til det. Hvem av dere vil starte? Hvis man tar for eksempel antisemitisme, da det nok så, og det gjennomgående også i andre land, at det folk som eldre enn de yngre, det mer menn, og kvinner ikke
så de støtter negative holdninger. Det er Jehovas, og det er de som har lav utdannelse. Jo høyere utdannelse, så mindre fordommer på en måte har det. Og i det norske materialet er det også, hvis man vil knytte det for eksempel politiske orienteringer, det er det de som stemmer for FRP, de skårer høyest både på antisemitisme og på, særlig på muslimfiendtlighet. Altså det er de hovedkjennetegn der, og det er nok så til å forvente på en måte, det er ikke en stor overraskelse der. Er det noe vi refører til her? Nei. Jeg kan kanskje bare si en ting som jeg tenkte på i sted, som jeg glemte å si, at vi fant jo veldig tydelige korrelasjoner mellom antisemitisme og muslimfientlighet, og det har også funnet mange ganger før, så det var egentlig heller ikke en veldig stor overraskelse, selv om muslimfientlighet er mye mer utbredt, da. Men noe som slo meg da vi jobbet med dette kvalitative materialet, er likevel hvor utrolig ulike, ja, akkurat det sa jeg, men hvor ulike bilder av muslimen og bilder av jøden er. Sånn at man kan si det er noe som virkelig tydelig forbinder disse holdningene, og som det er viktig å vite om når man skal jobbe mot det. Men det er noen forskjeller også, som jeg tror man også skal huske på. For når man, ofte så snakker man om gruppefientlighet, for eksempel. Og det er en måte å snakke om, hvis man ikke skal bruke ordet rasisme, så gjelder det fientlighet mot veldig mange ulike grupper, homofile, kvinner. Ikke sant? Det kan være veldig spredt, og der er det også noen trekk som går igjen, og hvor folk som har sterke gruppefientlige holdninger ofte har det til ulike grupper. Men hvis alt blir gjort likt, så mister man litt sånn grepet om det unike eller det spesielle ved fenomenene, så det tror jeg også vi skal huske på, da. At det er virkelig ulike forestillinger det er snakk om også. Ja, Christert? Jeg vil kanskje supplere med en observasjon, og det er kanskje skiller seg både muslimfientlighet og antisemitisme litt ut i forhold til andre fordommer, som mot andre grupper for eksempel. Og det er den forestillingen at disse grupperne er skadelige for det egne. Ja, de er sånn at de kommer til å overta. De gjør oss til fremmede i eget land. Og da kommer sånne begreper som er egentlig hovedbegrep i antisemitisme, jødifisering av samfunnet. Da det kom opp, da mente man ja, det blir mer kapitalistisk og så videre. Og i dag bruker vi islamisering, eller det store befolkningsutskifting og så videre. Og alle disse dynamiske forestillinger, de er så farlige, mener jeg, fordi de gjør noe med meg. Ja, de sier ja, det er farlig for oss, de er skadelige, og derfor har man faktisk behov til å endre det. Ja, de er direkte aggresjonsfremmende, og veldig ofte er de knyttet direkte også til voldshandlinger, altså som motivasjon. Og jeg tror vi må også se dette dynamiske element, som finnes ikke nødvendigvis i all rasisme, men i disse to fiendebildene er det sånn. Og jeg tror det er veldig viktig, særlig når man vil forklare hvorfor det er en farlig måte å tenke sånn om grupperinger. Takk skal du ha. Da var det deg med hvit genser der. Nå får du også mikrofon. Ja, jeg heter Ansgar. Jeg er historiestudent på Blindern. Jeg hadde en forelesning med deg her for to uker. Du er her? For to uker siden. Jeg fikk, eller du forklarte det med, nå snakker jeg egentlig mest til Alexa, riktig. Og det var da vi snakket om den spørreundersøkelsen, og da i stedet for at du har forhåndsgenererte spørsmål som man kan trykke av, så kan du da svare et svar du selv har tenkt på, da. Og funksjonen med det var at man som da, når man skal svare på det spørsmålet, er mer på hjemmebane og mer, at du kan gi et mer utfoldende svar og med mer nyanser og så videre. Men da er spørsmålet, hvis du bare deler det inn i to grupper med en gang, sånn som du presenterte det, da skjønner jeg heller ikke helt poenget med det. At da er det jo på en måte tilbake der du startet. Og du nevnte jo selv på en måte forskjellen mellom islamofobi og islamkritikk, men jeg ser ikke hvordan de nyansene der ville kommet fram i en sånn todeling. Og du nevnte FRP. Jeg ville aldri stemt FRP. Jeg er langt til venstre, men jeg er redd i en sånn todeling at jeg vil havne på feil side. Takk. Men jeg kan bare si litt mer om den todelingen, for det var jo ikke sånn at vi
vi det var for, den type svar som var for eksempel altså det vi forsøkte på da var en sånn grov kategorisering av svar som hadde litt forskjellige perspektiver og som også kunne være rent islamkritiske. Det på grund av islams syn på kvinner, det på grund av fundamentalistisk islam. Det ville vært helt klart innenfor den, altså den kategorien som også har eksterne ting og som religionskritisk. Den faller ikke inn i den tredjedelen. Det vi hadde som kriterium for den tredjedelen var at de påstod en rekke ting om muslimene uten noen slags form for avstand. For eksempel mediebildet fraværende i de svarene. Så de var veldig entydige. Vi var ganske strenge med den kategoriseringen. Og det som litt interessant at vi satt igjen med cirka en. Nå var det jo ikke samme svarprosent som på den kvantitative, for det var jo færre som ble spurt her. Men det var jo også en tredjedel av svarene her. Og det var jo det vi fant i den kvantitative delen, var jo også at en tredjedel av svarene var veldig eksplisitt og entydig muslimfientlige. Så det jo også en sammenheng her. Og litt av vitsen med det kvalitative å finne hvilke ord det man bruker. Hvilke ord brukes, og det var jo mye som, interessant som kom fram når man skulle snakke da om jøder og om muslimer. Og da prøve å nøste i hvor kommer den ordbruken fra, hvilke diskurser hører de hjemme i, de hentet inn fra. Takk skal du ha. Da det på første rad her. Jeg tror jeg skal bare gjenta de jeg har på talelisten i tilfelle jeg har glemt noen. Jeg bruker litt sånn første rad og hvit genser og sånn, men skal vi se, etter deg da får du Meisings et ord igjen, da må det være kort. For det mange som vil bore, så det Kirchner, og så tror jeg Hilde Pape har meldt seg. Og så har jeg skrevet mann i rød skjorte. Vær så god. Hallo, fra Orkesterplass. Jeg ikke fagperson, jeg legmenneske, legkvinne. Jeg har to spørsmål til Alexa Døving. Jeg interessert i utvalget av de som fikk anledning til å svare på spørreskjema. For det nordmenn alle sammen, ikke sant? Eller bosatt i Norge da? Bosatt i Norge. Ja, for det mitt poeng, at du får svar fra muslimer og ikke muslimer. Mm. Neste spørsmål. Det kunne vært fristende, men det har sannsynligvis ikke spurt. Ved slutten av spørreskjemaet, takk for at du svarte. Veldig hyggelig at du deltok i undersøkelsen. Med utgangspunkt i de svarene du har gitt, oppfatter du deg selv som rasist? Vet du hva? Jeg begynner med det siste. Takk. Veldig god idé. Men vi kan oppfatter du deg selv som, vi kan kanskje bruke et annet ord for rasismebegrepet, som jeg trekker inn bare i det kapitlet som mer diskuterende. Det bruker vi ikke selve holdningsundersøkelsen, fordi ja, det mye å si om det begrepet rasisme, som jeg ikke tar her, men som jeg har i det kapitlet. Der diskuterer jeg mer om gjenkjennelse av hva rasisme og om det finnes i disse svarene. Men en veldig god idé å ta en sånn selvransakelse på slutten av en holdningsundersøkelse. Når det gjelder utvalget og hvor mange av dem, for det er selvfølgelig noe vi diskuterte, men hva vet vi om det? Nå husker jeg ikke helt. Utvalget i forhold til at alle som svarte i befolkningsundersøkelsen, de kan jo meget godt være muslimer som svarte i befolkningsundersøkelsen, men hva prosentdelen i forhold til representativitet ble så lavt? Både jøder og muslimer i prinsippet med i den befolkningsundersøkelsen. Men fordi både også muslimer så få, så blir det for få mennesker til at vi kan gjøre skjalte noen analyser på den måten, og skjalte dem ut. Det blir mer sånn menn, kvinner. Jeg kan spørre, unnskyld, hva muslimerne mente om det. Nei. Altså, men var det rett og slett prosentsammensetningen, ikke sant? Avspeiler det den norske befolkningen, eller bybefolkningen, eller andre? Ja. Det helt representativt utvalg. Representativt utvalg. Ja, det både med hensyn til geografisk, kvinner, menn, utdanning, alder, alt det vanlige. Det et helt vanlig befolkningsutvalg. Ja, så det også, tror det var en jøde med, eller? Alltid så får man sånn helt merkelig svar. Jeg husker jeg sjekket forrige gang vi gjorde dette, så synes jeg det stod det var 1,5 jøde, eller jeg prøvde å regne ut, tenkte jeg. Men det noe med tall, da. Jeg ikke liksom statistiker. Men ja, absolutt. Men det en representativ befolkningsundersøkelse, dette her. Men det jeg trodde du var litt på et annet spor, fordi
som både Alexa og jeg nevnte, så de som svarte her på de åpne svarene, det var de som mente at muslimfientlighet og antisemitisme var utbredt. For vi tenkte, hvis du ikke tror det noe problem, så har du kanskje ikke så mye å si, så derfor stilte vi det spørsmålet bare til de som mente at det var utbredt. Men det, ja, jeg vet ikke om vi skal fortsette med det hvis vi noensinne skal gjøre dette igjen. Men fordi det som skjer da, fant vi ut, det at du får flere svar fra folk som har negative holdninger selv. Fordi det en tendens til at du tror at folk tenker det likt som deg. Med andre ord, de holdningene du har, de tror du at alle andre også har. Så du tenker at det er mange som fiendtlige til muslimer, men du mener at det begrunnet. Da. Men det, ja, det var en økt andel av folk som var kritiske til både muslimer og jøder blant de åpne, de som skrev de åpne svarene. Så det kan gi en liten skjevhet da, i hva folk skriver, rett og slett. Takk skal du ha, Meisingset. Ja, til Hoffmann. Du hadde et spørsmål om muslimer og jøder selv var ansvarlige for hvordan de ble oppfattet og behandlet. Men hvis disse personene er norske statsborgere, så står de jo fritt i hvordan de vil presentere seg overfor omgivelsene, om de vil være muslimer eller jøder. Så hvorfor er det ikke selvsagt at svaret at muslimer og jøder og kristne og judaister og så videre, selvsagt han ansvarlig for hvordan de blir oppfattet og behandlet, og det de alene som må løse problemet ved å presentere seg annerledes. Jo, men du har ikke, det jo interessant, men du har ikke helt citert korrekt. Når det gjaldt jøder, var jøder selv ansvarlig for at de blev forfølgt. Og det vil jo i det ekstreme tilfælde være, at jøder selv ansvarlig for holocaust. Og det jo mange som mener det, det den kristelige tradition, som siger ja, når jøder må lide, så det akkurat Guds straf for de dræbte Jesus, og så videre. Det ligger bak i historien ganske dyb, at man gjør jøderne ansvarlig for det, hvad de har oplevet. Og det har jo virket over mange århundre, næsten som en self-fulfilling prophecy. Ja, akkurat, og det ser jo, altså jeg kunne holde dig en liten foredrag om Augustinus og så videre, at man må se, at jøderne har en lav status, eller bliver forfølgt, det akkurat bevis, at Bibelen har ret. Ja, det jo sådan en ting. Og når det gjaldte muslimer, var det for økende muslimhed, så det spørgsmål var relativt mente, at de ansvarlige, fordi det på en måde de negative egenskaber og handlinger, de provocerer faktisk en forfølgelse. Og det denne gamle forklaring. Og jeg synes, dette spørgsmål viser da ganske tydeligt, hvor oplyst man omgår med dette, og hvor mye man ved om det. Og at det gået ned faktisk fra 44% til 8%, når det gælder jøder, der synes jeg et veldig positivt tegn, at man ser, at der andre grunder faktisk til forfølgelse, at den offre skyld for dette. Men det veldig udbredt, at hvis du vil se, hvad antisemitisk, at jøderne selv skyld for antisemitisme, det en typisk kendetegn, også for alle antisemiter faktisk, som tænker der sådan. Ja. Takk skal du ha. Da det, vær så god. Hilde Pape. Jeg veldig glad for at jeg la sykkelturen min om dette stedet. Det var kjempefint å være her, så jeg har lyst til å si tusen takk for tre glittrende innledninger. Et av mine spørsmål kanskje litt sånn teknisk og kjedelig. Jeg kan sikkert lese det i boka som jeg har til hensikt å skaffe meg, men jeg blir opptatt av svarprosenten i befolkningsundersøkelser. Den dalende, det vet vi. Og mitt tips at det ikke helt tilfeldig hvem som har svart og hvem som har latt det være. Og jeg synes det var ganske mye rystende resultater som ble presentert, og vil kanskje kunne mistenke at noen som har veldig sterke holdninger mer svarvillige enn de som litt sånn likegyldige og vet ikke helt hva de mener, så det var bare en refleksjon. Og så var det en annen ting jeg ble veldig nysgjerrig på, en av dere jentene nevnte, jeg husker ikke hvem av dere, at man hadde sett på sammenhengen mellom holdninger til staten Israel og klassisk antisemitistiske holdninger. Det hadde jeg veldig lyst til å høre litt mer om. Og så har jeg til slutt bare et bittelite hjertesukk. Jeg reagerer når man snakker om den israelsk-palestinske konflikten, når det visst er en okkupasjon. For
Unnskyld, det siste hørte jeg ikke helt. Men... Jeg reagerer på at man snakker om den israelsk-palestinske konflikten oh, ja, når det visselig en folkerettsstridig okkupasjon. Ja, hvem er, der var det flere spørsmål. Hvem av dere... Det var en av dere som snakket om dette, Vibeke. Det var vel kanskje deg? Ja, ja. Jeg bare prøver å komme på hva det første spørsmålet... Å ja, representativitet. Jo, det var det vanlige deltakelse i undersøkelsen. Det et helt vanlig befolkningsutvalg, og vi har jo gitt dere et litt spesielt innblikk i undersøkelsen. Vi har vist til de åpne svarene. Og som jeg også nevnte i sted, så det en tendens til mer negative svar der, fordi de som svarte der mener at de har mer negative holdninger, rett og slett. Så det en liten skjevhet der. Men befolkningsundersøkelsen som... For øvrig representativ og brukt, det en et befolkningsutvalg, men du kan, altså, en feil, liten feilkilde i sånne kartlegginger jo at for eksempel at folk som samfunnsengasjert og interessert i verden har lettere for å svare, og de nok kanskje også en, ja, folk som har litt med mindre negative holdninger. Altså det kan være en kobling der. Men på den andre siden har vi vist noen ganske... Ja. Så det heller motsatt enn det du antydet, at det folk som spesielt sint eller opprørt over, som svarer. Så det man vet at det heller folk som har engasjert eller og har høyere utdannelse som lettere svarer. Da. Men, ja. Men det andre med Israel og klassisk antisemitisme, ja, det sjekket vi i den kvantitative delen også, og målte vi å måle, som vi har gjort begge gangene, en rekke stereotypier om jøder, og sosial distanse, og en sånn antipati mot jøder, eller sympati. Og så sjekket vi om det korrelerte med negative holdninger til Israel, eller visse syn på konflikten. Og det vi fant ut var at den norske befolkningen, det langt flere som kritiske til Israel enn der som antisemittiske, for det første. Men i ytterkanten av holdningene til Israel, det vil si de som anti-israelske, de som mener at hele prosjektet med Israel helt feil, som synes Israel burde opphøre og eksistere, for eksempel, der var det en ganske tydelig høyere forekomst av antisemittiske holdninger også. Men det et klart mindretall. Så de fleste israelkritiske uten å også være antisemittiske. Men, og det var dette jeg prøvde å forklare i sted, men det veldig teknisk vanskelig å forklare. Hvis man skal sjekke kobling mellom Israel og antisemitisme, og det klassisk antisemitisme du bruker som den andre foten, så vil du vil ikke få svar på ny utvikling av antisemitisme som koblet til Israel. Du vil bare finne ut i hvilken grad den klassiske antisemitismen koblet, ikke sant? Og derfor var det var spesielt interessant med de åpne svarene hvor folk kunne skrive fritt, og hvordan vi da for eksempel ser at det ganske en aggressivitet eller en måte å snakke om Israel på som veldig spesiell, og som ikke vi har målt med, med den klassiske antisemitismen. Da. Var det mulig å forstå? Ja. Takk skal du ha. Da har vi to talere igjen, og jeg setter strek under Kirchners innlegg. Der det Kirchner og rød skjorte, og så har jeg kanskje et spørsmål til slutt. For nå, dere folkens, det var jo ikke noe... Vi har jo satt opp en tale, for vi trodde at ingen ville stille spørsmål, men det en interessant forsamling, så vær så god. Rolf Kirchner heter jeg. Jeg synes det veldig fint at dere så nærmere på dette, den diskrepansen som du kaller det, for det en helt klar oppfatning i den jødiske befolkning at på tross av at tallene viser at antisemitismen har gått ned, så har jødene følt seg mye mer forfulgt i samme tidsrom, med mye mindre populære, da, for å si det pent. Og nå har vi jo nettopp fått anskueliggjort, hørt en av grunnene til det, nemlig at en folkerettsstridig okkupasjon, den norske medier anser da Israel som nesten ikke berettiget til å eksistere, og det jo slik den jødiske befolkning i Norge føler det. Og da det jo
en annen diskrepans som egentlig ganske øynefallende, for det eneste, og det kan jeg gjerne få en refleksjon på, når det sies at det antisemittiske tilhører det høyre, altså Fremskrittspartiet og den kretsen, så det jo faktisk slik at Fremskrittspartiet jo det eneste partiet egentlig i Norge som klart Israel-vennlig. Og jeg vil jo nesten tro at på tross av sine ellers oppfatninger så det veldig mange av den jødiske befolkningen som stemmer Fremskrittspartiet nettopp fordi de det eneste som protesterer mot den vanlige oppfatningen av Israel i norske medier. Så du har to diskrepanser der. Gjerne en refleksjon omkring det. Jo, det jo interessant, og det jo ikke bare sånn i Norge. Det finnes jo nå, vi trenger bare se på Trump og Amerika, og det trengs andre land, nå se for eksempel Viktor Orbán i Ungarn, som bruker antisemitisme i sin innenpolitisk retorikk, men samtidig en venn av Israel og så videre. Det riktig, og det har jo også litt å gjøre med den nuværende israelske regjeringen, faktisk. Men det hva jeg vil si det spørsmål, hvorfor jeg nevnte FRP, var en ren statistisk spørsmål. Ja, du spurte, ja, hva vet vi mer om disse gruppene? Og jeg sa, det alder, det utdanning. Og hvis man mener det politiske orientering, så det ren statistisk svar, det flere som sier selv, jeg har stemt FRP, som støtter der både, og det kanskje interessant, både antisemitisme og muslimfientlighet. Ja, og det jo, jeg har overhovedet ingenting personlig mot FRP eller sånn. Jeg vil bare si, det statistisk størrelse som vi må ta hensyn til. Og det andre jo de spørsmål, denne Israel, jeg opplevde det jo for eksempel i Southampton, en demonstrasjon av disse høyre ekstremistiske gruppe, English Defense League med israelske flagg. Og jeg kjenner jo mange jøder som synes vi liker ikke denne form av støtte. Ja, altså det jo forferdelig egentlig, og mener jo man bør jo også reflektere om denne form av støtte som for Israel i den situasjonen egentlig det hva man ønsker, hvis det på andre sider da støtter faktisk fremmedfientlige og rasistiske meninger. Og det jo ikke nødvendigvis hos FRP, men det finnes faktisk denne linjen som jeg personlig som en gammel venn av Israel ser veldig kritisk til egentlig. Så jeg tror at mange jøder jeg kjenner veldig synes at denne form av støtte faktisk ikke særlig bra. Så jeg vil bare si at dette et omstritt tema. Og at det ikke går ihop faktisk viser også at man kan ikke på den måten likestille antisemitisme, rasisme, muslimfientlighet og på den andre siden israelfientlighet som har blitt utført. Det ikke nødvendigvis det samme. Men jeg enig i at faktisk det finnes også antisemitiske holdninger på venstresiden. Det helt klart. Vi ser også, når vi ser faktisk på det samme statistikk jeg nevnte, politiske orienteringer, altså også rødt litt høyere faktisk når det gjelder antisemitisme, ikke på muslimfide. Det virkelig små tall, og man skal ikke gjøre mye av det. Men det finnes faktisk, og det godt å også nevne det. Takk skal du ha. Da har vi siste spørsmål. Før vi tar en avsluttende her. Ja. Mitt navn Hans Morten Haugen. Jeg jobber ved Vid vitenskapelig høyskole, studiested Diakonhjemmet. Og vi har snakket om min morfar sin sekk tidligere. Det går bra. Mitt spørsmål handler om disse variablene, altså forklaringsvariablene. Religiøs tilhørighet er jo en variabel opplagt. Men har dere også spurt, jeg burde kanskje sjekke studien først, men altså det med religiøs aktivitet. Altså er det sånn at de personer som på en måte får sitt påfyll fra nett og så videre har andre holdninger enn de som måtte gå regelmessig i moské eller eventuelt kirke eller og så videre. Er det sånn at denne variablen som går på religiøs aktivitet er aktuell å måle? Det viser seg for eksempel når Pure måler holdningsundersøkelser, så det med religiøs aktivitet ganske viktig, for eksempel i Norge da. Takk. Ja. Altså, vi målte ikke detaljer religiøs aktivitet eller religiøsitet i befolkningen. Det har dessverre å gjøre med at det så, vi ville spørre om så utrolig mye. Og man må bare sette
ned foten, for folk gidder ikke å svare hvis det blir for lange studier. Men vi spurte om det i minoritetsutvalgene. Og da var... Men det blir fort veldig små tall, men et funn når det gjaldt religiøsitet og antisemitisme, der var at muslimene som mente at religionen ikke hadde noen betydning i livet, hadde klart mindre negative holdninger. Men det er for små tall til at vi kan si noe mer enn det, egentlig. Ja, det er utrolig mye man har lyst til å bare grave mer i, altså. Vi kan kanskje supplere med også at vi har fått, det var ikke intendert, men vi fikk faktisk en ekstra gruppe innvandrere fra muslimske land som krysset av ikke-muslim. Og egentlig skulle de da ha sluttet og ikke ha fulgt alt ut, men det gjorde de likevel. Så det var ganske mange, og da ser vi veldig tydelig at det er mye mindre negative holdninger til jøder blant den gruppen. Og det er kanskje folk som har blitt sekularisert, som er nå medlem av Human-Etisk Forbund eller sånn. Mange kommer kanskje fra Iran, er høyt utdannelse og sånn. Og da ser vi faktisk at det går ned, ja. Men det er ikke helt systematisk undersøkt, men det gir en tegn. Da nærmer vi oss enden, men Christart, jeg tror jeg tar et sånt oppsummerende spørsmål, for nå, vi trengte jo nesten ingen samtale, og vi har så mange gode spørsmål, men det skjer så mye ute i verden. Vi skulle jo egentlig hatt en seminar i vinter med våre internasjonale kolleger. Kan du si noe om den internasjonale utviklingen nå? Altså, det er jo bare, ting går jo så fort, dere. Nå er det bare, det var 5 år siden Charlie Hebdo, og verden går videre med aksjoner. Hva er utviklingen per i dag når det gjelder antisemitisme og muslimfientlighet? Stort spørsmål som du løser på 2 minutter. Ja, nå er jeg i motsetning til andre som vi har diskutert tidligere, er jeg ingen profet eller spår det ene undergang eller sånn. Men jeg må si, det er spesielt vanskelig å si noe, siden vi har en situation med corona, som har ændret ting mye fortere, end man kunne tænke sig det. Og jeg havde aldrig kunne tænke mig, at man vil i Berlin have demonstrationer, ikke bare mod corona og de corona-tiltag, og mener, det er en bluff og en fake osv., men at samtidig, at det kommer op så tydeligt og siger, at jødene står bak. Fordi jeg har nu studeret antisemitisme i næsten 40 år. Ja, beklagelig egentlig, men sådan har det været. Og det, som man kan lære sig, er jo, at det hele ideologi var der, og 50 år senere kom Hitler til magten. Der var 50 år foran, hvor man vidste akkurat, den var den ideologien. Og derfor mener jeg, hvorfor Hitler kom til magten, er en lang historie, men der var jo selvfølgelig sådanne omvæltninger, der var kriser og så videre, at flere folk trodde på sådanne ting. Og vi har i dag, og det har vi undersøgt her, antisemitiske verdensanskyelse, men også antimuslims verdensanskyelse, som har bygget sig op. Og vi ved ikke, hvordan vil ændre sig også støtte til dem, fordi vi ved ikke, hvordan den udvikling generelt vil se ud. Med kriser og med corona, med økonomiske kriser og så videre. Og jeg synes, derfor er det så vigtigt, at en politisk kultur er opmærksom på dette. Og at en politisk kultur faktisk også bliver enig om visse grænser, som man ikke bør overskride. Fordi hvis det først er åbne, at man kan sige, ja, den bør interneres, og den bør kanskje, eller vi henter ud Breivik fra fængsel, og så kan vi rydde op. Hvis sådanne begreber kommer først ind i en offentlig diskurs, så kan alle sige, ja, ser disse tyllinger, der ser man jo, hvad det er. Men vi ved ikke, hvad andre kanskje gør med sådanne information. Og jeg tror, det største fare i dag er det med konspirationsteori, og at man ikke bliver længere enig om, hvad er sandhed, hvad er det, som den realiteten, vi skal forholde os til. Og konspirationsteorier, som vi har set, er veldig tæt knyttet med antisemitisme, men også nu med muslimfientlighed, og der ligger kanskje faren. Så derfor er det egentlig, hvad vi kan gøre nu. Vi ved ikke, hvad kommer økonomisk, men hvad vi kan gøre nu er faktisk at være bevidst over det politiske kultur og offentlig kommunikation, når vi snakker om disse temaer. Det er jo verdt en applaus.
Brenner Vibeke og Alexa inne med noe sånn på tampen? Nei, vi kan vel bare støtte Kristert på det, at den politiske kulturen og den offentlige måten vi snakker sammen på om hverandre utrolig viktig når tider blir turbulente. Og da kan vi også trekke fram at vi fant veldig mye positivt også i de holdningsundersøkelsene. At det jo tross alt en veldig tydelig majoritet som positive til mangfold og som ikke enige i de stereotype fiendebildene av minoriteter. Og det skal vi jo klart huske flertall. På. Et klart flertall. Og da forsøker vi her på Hålsenteret å bringe denne samtalen offentlig. Mm. Så takk skal dere ha som har kommet hit, og takk til dere som strømmer oss. Og tusen takk til alle de på Hålsenteret. Vi virkelig sterkt bekvinnet og bemannet i dag, for at vi visste ikke hvordan dette skulle være. Vi har redusert antallet i foredragssalen, og så vi dobbelt så mange som her for at dere skulle få det trygt og smittevernsikkert. Og dermed jeg forpliktet til å si to ting. For det første til dere tre som her. Altså det jo, vi har jo lite gaver når dere fast ansatt, men jeg foreslår at dere går ned og plukker dere en bok. For dere jo bokelige mennesker. En annen bok enn det dere har laget selv. For denne røde boken, den finnes her nede. Og så til dere alle sammen som her fysisk, gå forsiktig ut, ta det pulivis. Og si tusen takk for i dag, og velkommen til åpen dag her om en uke. Takk!